Oslo trekker ungdom fra hele landet for å se og lære. Omsider er Oslo blitt rik nok til også å kunne kalles en kunstvennlig by. Tidligere var det ikke slik. For 100 år siden levde norske malere utenlands. Vårt kulturmiljø var for fattig til å fø dem. Ut måtte de for å lære, og vel utlært måtte de bli ute for å leve. Det er heller ikke mer enn vel 100 år siden vi fikk vårt første kunstmuseum her hjemme. I 1842 ble det Norske Nasjonalmuseum, kunst- og billedgalleri som det også ble kalt, åpnet for publikum i 3 rom museet hadde fått låne i Det Kongelige Slott. I de første 40 åra hadde ikke galleri noe eget hus. Det var stadig på flyttefot omkring i byen. Så endelig, i 1882, fikk galleriet plass i Skulpturmuseets nye bygg på Tullinløkka. Og i 1903 ble Billedgalleriet og Skulpturmuseet slått sammen til Nasjonalgalleriet. For å oppdra kunstnere trengs eksempelsamlinger, sa I.C. Dahl, som er blitt kalt nyere norsk malerkunsts far. Som vår første store maler bidro han vesentlig til at lot seg danne et kunstmiljø her hjemme. På Dahls initiativ ble det stiftet kunstforeninger i de større norske byene, og Nasjonalgalleriet fikk en grunnstamme av gammel kunst fra ham. I.C. Dahl ble æresmedlem ved akademier over hele Europa. I Dresden virket han som professor, og flere norske reiste dit ned for å male under en stor mester. I tida rundt 1840 strømmer en ny følelse fram i norsk maleri. Ja, i norsk kunst i det hele. Nasjonalromantikken. Fremdeles lever malerne utenlands. Denne gang i Düsseldorf. Mot slutten av 60-åra kommer de første malerne hjem. Olaf Isaksen og Fredrik Collett kommer fra Paris. Blant de første som kom var også Amaldus Nilsen. Han har sin egen samling her i byen, en gave til Oslo by fra malerens barn. Amaldus Nilsens museum ble åpnet i 1938. Åra. Malerne vender hjem og bestormer og bestyrter Kristiania. Byen trekkes for alvor inn i kunsten. Og hvilken by!
Det var en bitter kamp mellom kunstner og byen. Malen går til streik mot kunstforeningen og dens vedtatte smak. De lager sin egen utstilling, opprinnelsen til statens årlige høstutstillingen i Oslo. I den daglige strid var Christian Krohg en forgrunnsskikkelse, med sin pensel, sin penn og sitt forargelige liv. Her på Stortingsplass lå en gammel bygning som populært ble kalt Pultosten, hvor Christian Krohg underviste unge malere. Blant dem var Edvard Munch. 25 år gammel holdt Edvard Munch sin første separatutstilling. Kritikken sa: motivene er av en råhet som burde ha gjort disse bilders utstilling til en umulighet. Men Munch skrev i sin dagbok: det skal være levende mennesker som puster, føler, lider og elsker. Folk skal forstå det hellige ved det, og de skal ta hatten av som i en kirke. I 1944 døde Edvard Munch, 80 år gammel, på sin eiendom Ekely ved Oslo. Han testamenterte eiendommen og hele sin samling av egne kunstverker til Oslo by. Vinteratelier på Ekely er nå gjort om til konserveringsverksted. Den gigantiske samlingen Munch etterlot oss, over 20 000 arbeider med rundt 1000 malerier, var til dels i en slett forfatning. Nå har kunstverkene vært under behandling av spesialister i flere år. Og snart vil arkitektkonkurransen om det nye Munch-museet kunne skrives ut. Museet, som skal bygges for midler bevilget fra Oslo Kinematografers overskudd, blir en av Oslos største attraksjoner, og et verdig monument over vår geniale maler. Dahls tid
har norsk kunst vært fast knyttet til den europeiske kunsten. Og ikke minst har fransk kunst inspirert de 3-4 siste generasjoner av norske kunstnere. Å møte den franske skulptør Rodin betydde meget for vår egen Gustav Vigeland. De første skritt på kunstnerbanen tok Vigeland i slutten av de bevegede 80-åra. Den gang var Kristiania fattig på skulpturtradisjon. Og Vigeland slet mye vondt i begynnelsen. Men hans begavelse og styrke lot seg ikke knekke. Gunnar Heiberg skrev begeistret om ham. Det samme gjorde Nils Kjær, Wilhelm Krag og ikke minst Jens Thies. Bladet vendte seg. På Hammersborg ble det trangt, og i 1921 sluttet Vigeland en kontrakt med Oslo kommune. Han overdro kommunen alle sine kunstverker, også de han skulle lage i all fremtid, mot at kommunen bygde et atelier til ham. Huset, som ble ferdig i 1930, ble bekostet av Oslo kinematografers overskudd. På den måten fikk Vigeland arbeidsvilkår som ingen annen kunstner i verdenshistorien. Og Oslo har fått et i sitt slag enestående skulpturmuseum. En billedhoggers hele arbeidsmateriale. Her kan en følge utviklingen i Vigelands formspråk, særlig der han har tatt opp samme motivet i forskjellige perioder. Gustav Vigeland, vår største billedhogger i nyere tid, døde i 1943. Kunstnere trengs eksempelsamlinger, sa I.C. Dahl. Som vår første store bildende kunstner så han klart hva det betyr å ha daglig adgang til kunstsamlinger. I galleriene lærer vi om det som er ekte, sant og evig i kunsten. Og i lyset av det beste fra tidligere tider er det en ny generasjon finner sin form. Thank you.